Da står jeg her med Sixten Jensen. Etter at Ranheim slått 4-0 i toppkampen, hvordan oppsummerer du kampen? Det jo en fantastisk første omgang av guttene. Det surt å, litt surt å sitte på benken når vi spiller så bra, men vi backer hverandre selv om vi sitter på benken eller spiller, så det er kjekt å se at vi leverer så bra. Og så, ja, i andre omgang så blir vi kanskje det, fortsatt det presset like bra, og de har kanskje litt mer ball, men vi står bra og får en scoring til og kunne fått enda mer, så fantastisk prestasjon av guttene. 3-0 ved pause. Kampen kjørt, eller? Hva sier Bakke i pausen? Nei, vi har jo fokus på å holde nullen alltid, og vi visste at hvis de fikk et mål, så kunne det fort bli kamp igjen, så det var viktig for oss å holde nullen og prøve å gå for fire. Du kommer inn i det 62. minutt. Egen innsats? Nei, jeg synes det var greit innopp. Kom inn og få beskjed om at vi skal prøve å holde, komme inn med energi og bør nok score et mål, men for å sette neste. Så alt i alt et ok innopp. Helt på slutten så kunne det jo vært 5-0. Totland bommet på nesten åpent mål. Mm-hmm. Ja, Totland har skåret mye, så jeg hadde nesten forventet at han skulle sette den, men vi får være glad for at de missene kommer når vi leder 4-0, og så får vi sette dem når det er jevnt. Hvor viktig var det å slå tilbake nå etter uavgjort i Stjørdal? Ja, det var viktig å vinne mot Ranheim nå, sånn at avstanden ikke ble for stor. Vi satt igjen med en dårlig følelse til blinkkampen og synes vi burde ha vunnet den. Så utrolig deilig at vi tette luker nå til Ranheim, og så satser vi på at det blir ny 3 poenger mot Tromsø. Hvordan ser du på reset som er i Obos-ligaen utover høsten? Det blir utrolig spennende. Nå ser vi at Tromsø begynner å avgi poeng, så det er, vi kommer til å gi alt for å være der oppe og kjempe. Nå går turen, som du sier, til Alfheim neste mandag. Hva vet du om det laget? De er jo et rutinert lag og har jo vært utrolig solide i de første 8 kampene i hvert fall. Så det blir tøft, men jeg tror hvis vi på vårt beste, så har vi muligheten til å slå det jo. Nå er jo ikke det noen kampdag i 3. divisjon. Og hvordan er det for deg som sitter på benken og ikke får noen kamptilbud i 3. divisjon? Nei, det er jo selvfølgelig ikke optimalt. Det er jo ikke det. Men vi prøver å få best mulig treningsuke og ta litt ekstra løping og for å holde oss i form. Men selvfølgelig skulle jo helst hatt flere kamper og fått vært skikkelig matchfit. Har du tro på sesong for Sogndal 2? Ja, nå blir det noe. Ja, vi får bare vente og se. Jeg håper det blir noe, men ja, det er synd at det ikke har kommet i gang før. Det er synd, men vi får bare vente og se.